Velkommen til Sondre og Paps. Du, nå jeg på Spillexpo og leiter etter doktor, oi, hjelpes meg, doktor Øtkistan. Fordi jeg har hørt at de keen på at vi skal dele ut noen billetter til Spillexpo og The Origins, altså LAN party til The Gathering. Så nå har jeg funnet meg en liten transportmiddel for å leite etter doktor Ødker. Se hva jeg fant da. Ja. Oi, oi, oi. Hæ? Er dette rått, eller? Wow. Fy flate. Dette klepaps, ass. Nei, jeg må slutte å tulle. Vi må finne doktor Ødker Stan. Åh, der HBO. Åh, der den store, se her, kom her. Det her, se den her. Den er vel rå, eller? Hæ? Fy flate, oi. Nei, slutt å tøys, slutt å tøys. Se hva jeg fant her, da. Her er jo scenen, ikke sant? Her skulle det sikkert være noe e-sport og greier, vet du. Se her, altså. La! Det var skikkelig klang, altså. Åh, se patchenskapet! Da snakker vi. Oi, oi. Her var doktor Ødker, eller? Jeg snublet jo oppi scenen. Oi, oi, oi. Yes, nei, men du. Har du lyst til å se hva vi opplevde med doktor Ødker i fjor? Ta og sjekk ut dette. Men hva skal vi gjøre nå, Sondre? Doktor Ødker. Hæ? Jeg er litt sulten, jeg. Sulten, eller? Skal vi prøve å ride doktor Ødker i standen? Ja. Skal vi prøve å snike på den hele kønn? Ja. Hva er det som skjer bak her, da? Se! Gale, gale, gale gutter. Se, se her, da. Fy søren. Hæ? Skal du autografen? Der. Mens vi går. Sånn, da må vi ha en der. A, oppi og Z. Sånn. Og der. Sånn. Da skal vi til å ride stand til Dr. Ødker. Hæ? Det ble kult. Hva skal vi gjøre? Hallo! Hva skal vi gjøre? Skal vi bare si at det er sånne pass? Vi er i sultene. Hæ? Hva er planen din da? Ja, planen. Skal vi gå helt bakst i køen, liksom? Ja. Vi må finne på noe lurt, Sondre. Ja. Her er jo doktor Ødker. Og køen går jo helt bak der. Hæ? Det er Sondre. Nå skal vi bare gå bakst i køen for å se hvordan det føles å stå bak der. Det er Sondre. Stå bak her. Det klekker oss, eller? Skal vi snike, eller? Vi prøver. Vi ser hvordan dette her går. Nå skal vi prøve å komme oss helt først i køen. Husker vi alle sånne der batch, eller? Som liksom var noen YouTube-batch, som bare kom inn på overalt og sånt. Se om Jøken bak her, da. Hvem er dette for noen fyr, da? Å, Stella, gjør det bra? Ja, det er det, altså. Vi er midt i en liten kø-ride her, skjønner du? Ja, det er... Så nå skal vi prøve å komme oss helt foran i køen. Vi står bakerst, og det er ikke så veldig bra. Så vi snakkes. Det ønsker jeg også nå. Da går vi helt først i køen. Og er det noe mat i to sultne YouTuber her, eller? Ja, det må du stå i kø. Stå i kø? Få Sondre og Paps, liksom? Nei, vi kan bare snike. Må Sondre og Paps stå i kø, eller? Kan vi få gå med før dere? Ja, ok. Se, så snill! Ja, men det funker når du kan. Fy fader, det er sånn, altså. Ja, jeg tar gjerne pepperoni. Pepperoni, yes. Sånn. Det er altså, det er nydelig. Vær så god, hva vil du ha? Å, dette skal bli skikkelig deilig pizza fra doktor Ødker. Nydelig, takk skal dere ha. Og takk skal dere ha. Ja, det kan vi gjøre. Vi står og venter på dere. Ta pizza, så står vi og venter på dere. Det funket. Det funket dritbra, faktisk. Vil du ha mye bra mer, da? Det er litt moral her. Man skal ikke snikke i køen. Hvis man ikke har et kamera og er YouTuber, da. Skål, Sondre!
Her kommer jo selveste Julius og greier og greier. Dette så bra. Har vi nå vært inne og sett bakrommet på Dr. Røtke Pizza? Nei, ok. Det må vi jo, for det jo dem som har sponset ja. Oppover. Ja. Kom, folk. Vi har jo akkurat sniket foran hele køen, så det passer bra at vi kommer inn på bakrommet. Sondre, Sondre, kom her. Nå skal vi inn på bakrommet, inn på Dr. Røtke. Sondre litt opptatt med noen selfies. Se her, kommer vi inn. Her. Skjer. Her inne må alle sammen stå med engangshandske, for det skal være rent og ryddig. Ikke sant. Her steker vi fire paller med pizza her, ja. Fire paller? Ja, og alle, altså det som litt kult da. Se her da. Det som litt kult. En ting at det verdens beste pizza. Ja, det det altså, virkelig. Og så det norske farger. Ja, det har ikke jeg lagt merke til. Du har ikke det. Du har fått med norske flagg, vet du. Så det sinnssykt god pizza. Du må dele den opp i faktisk 12 biter. Først så vi tomme. Fire paller vi lever sånn en halv dag. Sondre, Julius sier her at du må steke opp fire europaller med Dr. Røtke pizza. Tre ovner går hele tiden. Se her da. Vi må jo bare filme de ovnene. Se her, er det full produksjon? Har du full kontroll? Her er det full kontroll. Ja, tar du bare på gefylen her, eller? Ja. Du ser det på... Ser det på pizzaen. Du ser det på pizzaen. Det var jævlig bra. Halla, er det deg, ja? Dette han kjenner jeg jo. Han har jo jobbet på kino på Jessheim tidligere. Så her steks det. Nydelig. Yes, Julius. Veldig bra. Folkens, Dr. Røtke Pizza, de med, og de støtter dere. Har dere bra land? Veldig bra land. Det moro å starte dette første året med TG-land her, så Norwegians. Neste år blir det dobbelt så stort. Det vet vi. Ja, det gjør det. Nydelig, nydelig. Nå må vi få rydde og styre her. Ja, vi får ikke forstyrre mer nå. Det vet vi også. Så dere, da det bare sniking i køen og inn på bakrommet samme slengen. Ja. Likte dere så? Fy flate, Dr. Røtker. Jeg delte ut gratis pizza til alle på Spillexpo, eller? Og det var jæskla god, faktisk. Det var kult å være på bakrommet der og se hvordan de fikk seg det. Men det som litt kult er at Dr. Røtker, og de deler ut to billetter til Origins at Spillexpo. Hvor du får med inngang til Spillexpo i tillegg. Det eneste du skal gjøre, you know the drill, skriv «Jeg vil ha billetter fra Dr. Røtker fordi». Altså, «Jeg vil ha billetter fra Dr. Røtker fordi». Så kanskje du en heldig vinner av to billetter sammen med Sondre og Paps på LAN og Spillexpo. Jeps, nei, men da det vel bare en ting å gjøre, og det å trykke like, og abonner. Så ses vi en helt annen gang. Ha det!